Lev livet! Gjør noe nytt! Ja, hvorfor ikke? Tenk positivt, sier de. Vel, hva med Sverre? En snekker som elsket å hamre. Med hesteobservasjon som hobby. Og et mål om å klappe en på ekte. Sverre hadde ventet lenge på å finne en så spesiell hest. Ja, Olav. Men hesten ville trikse alene. Og aldri siden har Sverre gjort noe nytt. Så husk hva du har. For det gjorde ikke Sverre.